I vinterlekenes aller første øvelse skal lagene gjennomføre en ekte kombinert stafett. Først hopper de I 25 meters bakken, og deretter går de rett ut I en krevende løype på de samme skiene de nettopp har hoppet med. Thomas har med seg Frank Løke, tidligere håndballproff, nå også kjent som deltaker I Farmen Kjendis. Og Lavrans Solli, tidligere svømmer, modell og også han deltaker I Farmen Kjendis. Harald har med seg Martin Daniel, musikkprodusent, DJ og kjent som mentor I The Voice. Og Niklas Baarli, radioprofilen som nå leder morgen på Radio 1. Hei, Bjørn Einar. Hei, hei. Ja, velkommen til Midtstulia rekrutteringsanlegg. Ja. Spørsmål. Hva liksom matchvekta til en hopper? Det kommer litt an på høyden. Ja, 1,83 da, sånn cirka. 1,83? Bare sånn rundt her da. Sånn rundt en 67 kilo, kanskje? Ikke sant. Hvordan ligger du an der? Da jeg trent over, da. Ja. Skal vi få på oss noe utstyr, kanskje? Ja, kan ikke dere gå opp og finne noen ski og noen støvler? Og helst noen hjelmer også, for å lykke til. Flott, takk skal du ha. Her, Ja, det var ikke så god her. Nei, nå kommer vi nedover. Ja, det går da. Ja. Det var ikke sånn sist. Jeg hørte at svart skal virke slankende. Ja. Det var ikke helt, ja. Nei, altså. Det jo... Det mye høyere enn jeg trodde. Mye høyere herfra, ja. Fy faen! Bommen? Hvor bommen den, da? Den ikke der! Har jeg nevnt at jeg har høydeskrekk? Når sto du på ski sist? Barneskolen. 6. klasse. Da sto jeg på ski sist. Nei, fy faen! Dette skal gå bra, da. Er du helt ravende sinnssyk? Hva kjenner du det her nå? Nei, det er rein rett til. Det bare å ikke stresse for mye, for da får du ikke den energien, tenker jeg. Men jeg stresser så jævlig på sånne ting. Jeg får sånn blackout. Jeg mister det, liksom. Jeg vil bare si en ting, at det jo... En ting, må du si. Ja. Det ikke rom for det feil, gutter. Og det å vinne betyr alt. Jeg skal vinne. Ja, jeg skjønner. Jeg er vinneskala. Det viktigste å ikke tryne. Ja. Ok, Martin. All in. All in. Ses på bånd. Ok, hva starter tida? Ja. Og klar, ferdig, kom! Nydelig. Der! Der du, Tore. God tur! Kom igjen, da! Kom igjen, du! Ja! Hva gjorde du? Fy faen, jeg! Ja, det var bra! Finn, rolig, rolig, rolig. Ikke stress nå. Rolig. Å, faen. Hva var det vi sa liksom? Rolig, rolig, rolig. Det baklatt, ass. Det bra, Martin! Det flink, Martin! Kom igjen, Frank! Helvete, han er stressa, vet du. Han er en stav. Sånn, ja. Åh, fy faen! Nei, dette går ikke, Harald. Dette går ikke. Er du gæren? Dette går ikke. Å, herregud. Se om det går. Se nå. Mens han nå jobber nå, bare ta den med ro. Puster du med magen. Og så setter du deg ned. Finn balansen. Og ikke gjør noe. Nei. Bare la det stå til. Ja. Å, fy faen, nå er det noe. Snart ferdig. Ja, kom igjen nå. Å, nå er snart ferdig nå. Det går bra. Å, fy faen, i helvete. Det går bra. Å, fy faen, i helvete. Kom igjen. Det går bra. Kom igjen. Det går bra. Pust med magen. Thank you.
det er litt det om igjen, altså. Dårlig hoppdress. Det er noe feil med stemmen, det. Nei, det er det. Sånn. Faen, det er det. Å, helvete. Jeg var på tida. Faen, altså. Hvor gjør jeg det her? Åh! Jesus Maria, jeg er sliten allerede. Men, få høre tempo, da! Fuck, altså! Faen! Faen, altså! Kom igjen, Harald! Gå! Ja! Fy faen. Fy faen, jeg hater deg. Jeg hater det så jævlig. Jeg hater det så jævlig. Klokka går nå? Faen, altså. Ja, bra! Ja! Det er den! Woho! Ja! Hvor er vi? Klarer du å klare det? Nei! Har du aldri? Gå, løp! Løp! Kom igjen! Fy faen! Kjør! Nei, nei, nei! Der! Han er ingen veit! Kom igjen, kom igjen! Det er bra, Harald! Det er kjempetempo! Bra, Harald! Kom igjen! Kom igjen, da! Øy! Faen! Gå på en side, da! Kom igjen, da! Dette går fort! Dette går bra! Ja, da! Ja! Ta fort! Se som du står på sparkesykkel. Der kommer den! Ja. Kom igjen! Ja! Ja! Hva er det fint? Ja da! Der kom den! Ja! Det er bra, Ivar. Nei, det var bra! Dette kan du ikke slå. Dette kan du ikke slå. Ja, gratulerer. Alle har gjennomført et meget bra skihopp. Jeg er imponert over kanskje mer innsatsen enn agrastilen og sånne ting. Hvem er vinneren da? Vinneren av dagens konkurranse er... Team Harald! Ja! Yes! Fy faen! Medaljer. Ja, gratis. Gratulerer. Det var ikke verst, altså. Den skal jeg smelte om. Skal vi gå opp og ta et avslutningshopp? Ja, nesten. Ja, vi gjør det.